Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Nå kan du bestille tvillingmodellene ID Buzz elbil og ID Buzz Cargo elvarebil hos Berge & Co. ID Buzz er en romslig femseter personbil, mens ID Buzz Cargo på si side får du som to- eller treseters kompakt elvarebil og passer for bedriftskunder som ønsker å kjøre elektrisk i jobbsammenheng. Stikk innom en av våre avdelinger i Førde, Stryn, Sogndal eller Ørsta og bestill den versjonen som passer deg best. Det er fredag, og ikke hvilken slags fredag, det er denne fredagen, og i dag har vi med oss Dan Eivind Berge fra Sandane. Ja, god dag, god dag. Velkommen i studio. Jo, takk for det. Ja, takk for det. Du har skikkelig, skikkelig lyst til å være her, og har masse lenge om å få lov å komme. Det er kjekt å få seg en tur til Førde by. Han er, hvis vi skal presentere han, 37 år. Han er singel, han er klar, han er ledig, han er disponibel i møtekommende, åpen for det meste. Barn vet ikke du om. Nei, ikke så vet. Det... Men er du skeptisk om det ringer på døra en dag, eller? Nei, om det så gjør, så blir det jo en overraskelse. Ja, ja, det blir jo det. Hyggelig, eller det vet jeg. Han er interessert i jakt, friluft, pistolskyting, litt sånn Dirty Harry-type dette her, med og interesse for amerikanske biler uten å kunne skru. Jeg kan litt, jeg har lært litt de siste årene. Jeg er ikke. Jeg har ikke gjort det. Jeg er jo inne i bilmiljøet, havner jeg også, selv om jeg er jo egentlig ikke noen biltype. Men jeg får av og til låne noen amerikanere, og så knekker jeg akslingene eller brenner sånn en kløtsj eller et eller annet, men jeg må bare beklage alt jeg kan, og så kan jeg tilby meg å være med og fortelle god historie mens de reparerer. Ja, men det er jeg god på. Ja, ja. Ellers så skal vi innom båtlivet, har du vært litt borti. Du har likt lage øl og vin, men det gir ikke du lenger. Nei, det er mye styr på alvorlig lange tid. Ja, det må jo nesten være interesse. Ja, jeg har bare interesse for å drikke den. Da får du noe på butikken. Det gjør jo det. Ellers er du veldig glad i jobben din, ruta di og kollegaene dine. Og elsker deg. Ja, det er jo en kjempebra egenskap. Mm. Kan jo jeg skrive her, Simon kan kommentere litt om Dan Eivind. Ja, det er bare å kommentere. Jeg har ikke fått noe manus. Kjører på sparket. Det går fint. Du blir jo litt, for deg som har sett vår kjære Stig Kjellnes her i podcasten, han måtte jo trekkes inn med vinsj omtrent. Han hadde ikke lyst til å være der. Og det har vel egentlig i utgangspunktet ikke du heller. Du har prøvd å ha sagt nei ganske mange ganger. Ja, nei, det var jo ikke noe sånn. Men nå er jeg nå her. Nå har du, jeg har jo en tendens til ikke gi meg. Sånn at, nei, altså, ene, du sliter kanskje litt med å si nei. Du er litt den typen. Ja, liten kanskje. Ja, og da aner jeg at jeg... Kanskje si kanskje forelten for alltid, liksom. Nei. Og det er, ja, jeg er god på å se ut i seg, så ikke helt klare å si nei. For da er det bare å presse lenge nok på, så til slutt så går det. Ja da. Ja, ja. Men... Men litt sånn, du liker det stabile, du liker ikke å være, du liker veldig godt ruta di, men du liker ikke å være utenfor ruta di. Nei, det er ikke, nei, altså E39 det er gata mi, for å si det sånn. Ålesund-Bergen. Det er der jeg har kjørt i 12 år. Ikke noe avstikker derifra. Nei, det var til Måløy en gang. Ja, var det? Det var noe litt sånn, ja, det gikk noe greit. Det. Men da kommer svetteperlene litt på siden. Ja, det... Du hadde deg natur til Oslo. Ja, 2-3 ganger da. Ja. Helsike, det var, gikk helt fint. Jeg snakket med han, befraktaren, han sa at ja, nei, du vet, han er det. Ja, han høyre svetten gjennom telefonen. Ja, altså, han sa til meg, jeg tror jeg skal være på linje med deg hele tiden. Ja. Jeg skulle på Filipstad, Kaja. Ja, ja. Jeg tror jeg skal være der på linje med deg. Det var godt ikke, for det hendte jo at Oslofjordtunnelen ble stengt. Nei, ikke Operatunnelen. Det drev på med den periode, og da stengte det av det. Og da sendte det trafikken opp gjennom sentrum, over Karl Johan, helt opp på den trappa. Og det er helt spesielt når du kommer kjørende med semitrailer over Karl Johan, og du ser liksom opp trappa til slottet, og du ser ned hele Karl Johan. Det er... Der har jeg vært med personbil. Det var ikke med vilje, da heller. Nei. Det er... Men med lastebil så er det, uff, det er... Ja, da blir jeg svett også. Det er... Og jeg har noen kollegaer som... For trafikken sender jo deg ned i kanskje en del plasser ikke du faktisk har lov å kjøre, men den er høy der. Ja, det er. Og så skal du begynne å rygge inn i den, og trange gater, og biler, og folk, og barnevogner, og ja. Det er det du kommer i avisa. Ja, det. Ja, det.
Men du har jo, og det diktet jo så bra når det kommer fra deg. Det ja, altså, det var en liten strofe jeg sa til Benjamin en gang. Bare så har han selvfølgelig skrevet det ned, men... Och sagt det till dig, men det var nå, vad var jag sa då? Jag sa det att han att av jord är kommen, till jord ska jag bli, eller i mellomtiden ska jag köra ruta mig. Ja. Ja. Och det är ju egentligen uppsmärt allt sällig mitt igen. Ja, det är väl... Det är helt greit. Ja. Ja. Nej, men jag tror denna tiden här med oss idag kommer till att gå väldigt fort. Vi har fått några stickor, men vi kan ju... Vi har ju lite fällesintresse. Ja. Jakt, for eksempel. Det har vi, det har vi. Vi har fått litt felles sykdommer. Ja, det har vi. Og det kommer jo kanskje litt av jakta. Ja, ja. Det er for så vidt sant. Ja, for du ble trekt ut på reinstjøla i fjor. Det ble jeg. Og du har ikke etet så mye annet reinstjøla. Nei, jeg har etet reinstjøla et helt år. Ja. Så var det vel noe annet på 17. mai, tror jeg. Men, og da har du klart å få urinsyre gikk ut av det. Ja, det mye kjøtt er ikke bra. Kjøtt og øl. Og dette er jo... Hva det heter da? It's a king's disease, diseases of kings. Det var en helt vanlig sykdom før blant konger. Ja. Og det er for at det er bent fram for at vi lever for godt. Ja. Det er alt for mye, og så kommer det til sånne krystaller som ikke lever eller kan klare å skille ut, og så går det i blodet og ned i leddet. Det kan, ja, det kan godt hende, men altså, kuttet kjøtt er jo helt uaktuelt. Nå begynner jo snart hjortjakt også. Ja, jeg har jo først sagt til deg at jeg har jo vært jeg gikk jo mange år og var plaget med det, bare til vanlig fastlege og sånn, så ble jeg sendt til spesialist opp sykehuset, og hun sa jo at dette her er jo fryktelig enkelt, det er bare en tablett du tar resten av livet, og en morgen, en kveld, ikke noe spesielt med bivirkninger, og så kan du ete og drikke det du vil. Nei, jeg... Men du er litt skeptisk. Nei, jeg skal ikke ha tablett. Tenkte jeg skulle prøve å ete mer kjøtt, som det har vært verre, faktisk. Ja, da... amputere store terning. Ja, det er. Ja, ja. Nei, da, vi får se. Det er, noe... det er jo fryktelig vondt. Ja, det er jo det, men det er jo ikke hele tiden. Nei, det er ikke hele tiden. Det jo... Men når det står på, så er det helt ubegriplig vondt. Ja, det er. Du får ikke sove, og det er... Men nå er ikke hvor kraftig du har hatt. Ja, er det det jeg har, da, skal jeg tro? For det høres noe helt jævlig ut det du har. Jeg fikk ikke sove. Altså, og da begynner jeg å bli tullet i hoved. Ikke når du ligger på ei og to netter uten å få... Altså, du kanskje dupper av en halv time. Det blir sikkert verre med årene med meg også, da. Jeg tror, men det kan hende du til slutt går til doktoren du har. Ja, men det har jeg nå vært. Det var hun som sa, urinsyre gikk. Oh, ja. Ja. Jeg tror det var det hun sa. Ja. Urinsyre. Ja, ja. Hørt om det, sa jeg. Ja. Det blir litt sånn, det var en gammel alkoholiker hjemme som var til legen, og så var det nok som spør om, han hadde jo drøkt tett i mange år. Ja. Var det, ja, gikk det bra med legen? Ja, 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 helt flott, alt var fint. Og jeg nevnte så vidt skrumplever, men ellers var det helt topp. Det var... Det, jeg nevnte så vidt. Det, ja, ja. Nei, det er... Det, ja, en liten bagatell. Hun nevnte så vidt du nysgjerrig. Ja, ja. Hun gjorde det. Ja, hun gjorde det. Ja, nei, men jaktet skal det. Ja, ja. Men det er kanskje det er 28 neste trekning. 6 års garantert. 6 år, ja. Ja, ja. Det var jo det. Ja, så det er systemet dere har der oppe på reisejakten. Ja, men på Gloppen Nordsi så er det noe det. Ja, ja. For det er den flokken som går helt til Jølster. Ja, den som krysser ut Viken. Ja, ja, ja. Ja, ja. Den, og så går han inn Svartebotten på Breim. Det er ikke, ja, det, ikke så... den Førdefjella. Og det er ikke den Førdefjella som går ned mot Jølster igjen. Og... Vi har vår egen Vesleflokk, vi. Å ja. Ja. Ja, på Sandene. Ikke så skiller den for den andre. Nei, altså han går og vandrer mellom Sandene og så helt inn i Svartebotten. Ikke hvor er Svartebotten? Nei, det er jo Breim og så... Ja, inn mot Jostedalsbreen. Men er det noe sperre, sier det, at ikke du kommer ned til Førde og Jølstad der, liksom? Ja. Nei, det er nå bare en annen flokk, liksom. Å ja, ja. Det... men det pleier jo på deg. Altså, de flokkene sier Førde, da, så er det jo riksvegene, på en måte, så sperrer vi. Regn krysser ikke riksvegene. Ja, nei, jeg har funnet sin Airos å gå frem og tilbake, da, sikkert. Ja, ja. Så jeg var jo heldig. Jeg scout jo bare, det var en time å gå. Ja. Og da... Papsen, han sa jo at jeg teker hele, jeg var en liten bukk, jeg var 45 kilo. Jeg teker hele på ryggen, sa jeg. Ja, det klarer du faen ikke, sa papsen. Ja. Da måtte jeg jo. Du. Ja, så da, men du kjenner det på slutten? Det jo... Jeg flodde ned, for, ja, om jeg kjenner, ja, helst ikke. Det var ikke noe kjekt. Men jeg er bare hele ned. Ja. Ja. Hva hadde du med, hadde ikke du med deg sekk opp? Ja, papsen tok ved sekken. Å ja, han tok. Og børsa. Å ja, han var med. Ja, okay. Ja. Ja, ja, ja. Det er...
Ja, nej, det har varit något tunga tak ner till där, utan att vi ska gå helt det in i det. Men ut av reinsdyrjakta, så denna ville du heller inte ta med. Nej, det var inte. Du var lite uheldig att nämna den. Men så har ju du faktiskt garvat i egen reins. Ja, alltså garva och garva. Nu har jag ju inte varit på garvekurs, men han på Jölster då. Jag meldde mig på med det. Ska jag, okay, nu, hvis jag får kamera på mig, så ska jag pröva den här huvudet på. Ja, det må du göra. Jag har förresten en gåva till dig. Ska vi köra det? Nu är jag först pröva den här. Eller passa gåva i land. Jag passar väldigt gott. Oh, ja, okay. Ja, du skjønner det att jag har ju... var ju på countryfestival för 15 år sedan. Så köpte jag ju massor som jag inte har brukt för att... Ja. Jag köpte ju en sån där skinnväst, så jag aldrig, har brukt noll gånger. Griset efter. Din är ju vanvittig stil, tänkte den passar fint på Simon. Ja, jag får pröva. Så den ska du få, varsågod. Tusen tack, Danavien. Den här kan... Och visst du då i tillägg köper hua, så... ja, det ska jag heller göra faktiskt. Det är ju ett konger, jag går på... Alltså, detta är festivalantrekk för att säga det mer. Ja, för sommar kanske. Det känns lite an på festival. Jag måste ju låna mig en sån väst här. Vi prövde oss ju på Teddy Nelson Tribute Band. Men det är klart att det här blir ju helt rått. Ja, detta är ju helt... Det är nästan synd att jag inte är singel, liksom. Ja. Fantastiskt. Det här det... Kör, klarar vi att ha... Allt klär under smycke. Nej, fuck, detta går inte. Vi må hua. Nej, men då har vi hua till pynt där. Upp till banjon ska vi komma tillbaka till. Den heller var. Är du väldigt sugen på... Nej, nej. Det är... Ska vi köra? Nej, men då har Pina fått med skinnväst. Det har du. Slitan med hälsa. Ja. Tusen tack. Med frynsa grejer på. Ja. Oh, den passar. Vad var så stor bak på? Jag tror en av handmalarna i Mexiko sa säljaren. Ja, sa det, ja. Så han är säkert inte det. Men jag bildade två damer. Så. Ja, men jag har ju fått med motorcykel. Ja, jag såg så, det på Facebook. Ja, så ja. Då, men jag söker mig... Blir kanske lite att köra runt i dina arv hvis du kollar, men... Jag vet inte. Ja, nej, jag vet inte vad jag plejer. Jag får studera lite. Men du har armar stål, vet du, så... Ja, jag har faktiskt det. Tack du. Faktiskt det. Kan du köra så? Ja, detta blir bra. Men tillbaka till hua. Den här, alltså på egen fromma och lycka, så har du gått igång och lappat ihop och sydde detta. Ja. Jag tänker ju lite tillbaka, förutom den här filten du har i mitten här då, så må ju detta här vara väldigt likt något som jag brukte för 1000 år sedan. Ja, visst, för det är väl som att höra bara på radio utan att köra. Då kan du egentligen bara köra för dig den finaste du har sett och så gånger med to. Ja, eller... påkjørt grävling. Ja, kanske. Den där halestumpen är en rev så pappsen ska. Alltså jag huskar en gång jag kom efter långbilen på Korsta för många 15-20 år sedan. Och då kom jag ut av tunneln upp i fjällan och då såg jag nödblinken stå helt nära med Kjøsnesfjorden där. Och så kom jag ner och 200 meter för bilen så började det ett meter brett spår i vägen. Ja. Och det var det glinsade ju i det. Och det var alltså då han hade kört på. Vi fann ut att det bara vi såg halva fjäs igen. Det var fjordkolle. Så hade kilt sig in under bilen. Så hon bara på något sätt upphört att existera. Det var cirka så mycket igen av oss, så det denna huvud här är. Det, resten var bara smört fint. Ja, men då var hon i alla fall momentant död. Ja, det minnte, det ju, ja det var väldigt bra när du kör på. Ja, ska köra. Men det minnar mig lite om men det är ju samtidigt det är ju funktionibel. Alltså, ja, jag har inte prövat den i vattnet, men det är ju inte något pent. Nej, alltså sömman är ju synlig på utsidan då, i reinsdyrskinn. Jag sitter på ronga då, så mytter jag så, och så har jag vridd hon. Men det är ju inte något, inte skräddar och inte garvar eller något som helst. Och så luktar ju lite. Ja, jag lagde pandeband till onkelungarna mina också, och de får inte lov att bruka med mora. Nej. Tror inte jag hänger in i huset en gång. Nej, för det är klart råskinn, det är ju det är väl ett fettlag och ja, men jag har haft upp ett slags kemisk eller gick ju på YouTube. Ja, ja. Så gjort ett eller annat har jag men ja, ja. Nej, men alltså det är ju du är ju verkligen på väg, men jag tänker ju att alltså, tar du garvekurs och vidareutveckla intresse och kommer att garva lite i framtiden så kan du här? Det känns inte när du blir gammal till att köra tillbaka på den här med ett lite smil. Jag såg ju han på Jölster skulle ju ha kurs. Det plassade dåligt, jag var på jobb, men jag fick veta om det i fyrda för han hade fått så mycket hets.
Ja, ja, så, ja, ja. Jeg, men jeg skal ha han med i podcasten. Ja. Sånn at, kanskje bare at jeg takk til deg som hetser, for da fikk jeg jo vete om dette kurset. Jo. Da kan jeg jo skyte masse dyr og garv. Det er de som liksom passer på dyra og synes det er så forferdelig at ikke dyr er dødt, at du får utnytte hele dyra. Det er jo fy meg, altså. He? I stedet for å bare hive det rett i bås. Det kan du si. Ja da, nei, nok om det. Men altså, reinsdyr og reveskinshue. Produsert, heimeprodusert av sannsynligvis bare en i verden. Ja, dette må være en i verden. Det, og kan hende like greit. Det er helt nydelig. Altså, jeg tenker litt på apasjene og indianerne. De tok jo kobberen av og til, og så sydde de grisestramt råskinn rundt pannebrasken, og så plugger de ut i ørken. Og da lå det der bare til, for da trekker jo skinnet seg ihop når det tørker. Da det knuste jo kraniet. Det er jo råskinn, det er tøft. Ja, det er jo det. Ja. Nei, jeg har i hvert fall brukt, fikk sitt underlag også, fikk jeg meg. Det er jo litt mer funksjonibelt, kanskje. Ja, jeg har, men, altså, men jeg satte aldri inn med noe. Men jeg skal ut en hare på fjellet en gang, og den skraper jeg bare skraper den helt rein, og den henger på veggen på hytta ute. Men det kan hende hare fettet kanskje litt lettere. Ja, det er jo sikkert. Jeg har ikke peiling på sånt, men det er mindre dyr, det er enklere kanskje. Kanskje. Det, kan du spørre kanskje, han der gjølstringen om? Det kan vi gjøre. Vi kan jo kanskje gå over, altså vi begynner på ekkorn eller et eller annet, sant? Altså, og så jobber vi oss oppe, bare som potetskreller og drar av på innsida. Altså, Nei, nok om hua, hun var jæklig til. Ja, det får være greit. Og så er det banjo, du ville jo ikke ta den med. Nei, altså, det sa du må ta den med. Kjøpte jo en banjo for rundt 15 år siden, og det var en sång jeg ville lære meg. Det, så da kjøpte jeg den, og så var den alt for vanskelig. Så det ble øvd en del, og så lagt på hylla, og ja, jeg har spilt litt, men det er noe der jeg er i dag. Det er vanskelig, men det er... Men altså, vi fant jo ut, jeg glemte jo meg selvfølgelig, for jeg tenkte jo nå at vi kunne synge Country Road, jeg kunne synge ja, det, og sånt der, men det kan helt... jo ikke vi gjøre. Nei. For vi har ikke råd til å betale alle disse lisensene, avgiftene og alt dette. Og så fant vi ut at det kanskje var hvis du gikk veldig, veldig langt tilbake, at du kanskje slapp rettigheter. Ja, det var det som er. Så, men du har jo nok egen kompon. Bare får vi få høre litt lyd. Få høre dette her, du har jo laget... Jeg kan jo vise litt teknikker da. Ja, det kan du gjøre, fikk lov å spille. Ja. Men du hadde jo noe egenkomponert, og så tror jeg nå at altså, noen få sekunder av en kjent den også må kunne gå. Nei, egenkomponert har jeg det da? Ja, men det kan ikke jeg. Ja, du sa du hadde prøvd å lage den, men du kunne ikke den så godt. Nei, jeg kunne ikke den. Jeg har laget den på gitar. Ja. Da kan jeg F-en. Ja, ok. Kanskje F-en på banjo. Ja, for her mangler en streng her. Ja, det er det. Ja. Og så, den kom jo til Amerika med slavene fra Afrika på 1600-tallet. Ja. Og så... Og så var det veldig populært. Oh, brother. Ja, men kan, det fikk ikke lov til. Det var rettigheter. Ja, det var det, ja. Men jeg fikk beskjed om, kan du en som er 100 år gammel? Ja, det kan ikke, men jeg kan prøve. Ja. Så jeg kan prøve. Eldste sånger jeg kan. Jeg ser ikke før meg bomullsåkeren og... Ja, ikke Bale of Cotton. Sånger deg da. Ja. Men sånn er det nå. Artig instrument, vanskelig, hvis du er i tvil. Se før meg at det er gøy å være på narspill hos deg. Ja, det har vært litt roligere de siste 6-7 årene nå da. Ja. Kan ikke holde på sånn som vi før. Nei. Hvis du slutter å lage øl og vin. Vi har hatt narspill, så der vi faktisk måtte være konstant 7 mann på do, for det var ikke plass resten ute i stovet. Ja. Så det... Ja, da er det bra fullt. Da er det fullt. Ja. Men... Det, ja. Alt har sin ende. Naboene er like glad. Nei, men jeg sitter i styrebordslaget. Ja, ja. Så jeg kan jo bestemme litt sånn glidende. I dag er det ro klokka 06. Ja. For eksempel. Og så har du jo også, det er jo, jeg lo altså så jæklig når vi var på, ikke julebord, vi var på sjåførmøte, var det, på Kjai. Ja. Da fortalte du om, du hadde kjøpt deg en veldig fin tresnekke til... 75.000, 80.000? Nei, altså jeg har brukt 80-90.000 totalt på den. Men jeg kjøpte den for 5. Har du kjøpt den for 5? Ja, det var litt sånn nostalgisk. Men nå må du snu den litt mer beint opp. Det var en snekke som hadde, så bestefaren min var med og fisket med når han var litt yngre. Så han er laget i 64. Ja. Og, så jeg kjøpte den jo da for 6-7 år siden.
och tänkte att jag skulle ha med en kompis då. Ja. Ja. Men han såg att det var så rått att han träckte sig och det borde nog kanske jag ha gjort. Men, ja. Men det gjorde du? Nej, jag brukte väl en 100-150 timmar på att restaurera det grejerna. Och då i huvudsak över vannlinja. La nytt däck. Men det var ju rått under vannlinja. Så det var första turen var ju jag och papsen. Ja. Dagen efter vi hade sett så var jag och papsen ute. Och då var ju dynamon gående utan att ja. Vi visste det. Ja. För snäcka gick självklart och sab tog det, det går och går. Jag vet inte, han går ner på botten så går han där ned också. Ja, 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 ja. Så plötsligt så slutade han att länsa då, vi kört en 3 kilometer. Ja. Det var ju, i helsike så sker nog. Nej, då kom det ju mer och mer och mer vatten in och papsen aus och så bara hjuling. Och jag kör ju på full hylling, det är ju omtrent, ja. Inte framöver helt att. 5 knop. Ja, det är nog max. Ja. Så där kom, jag tippar att det kom in 50 liter i minuten och, sånt, och papsen klarte 48 eller något sånt. Så, ja, det gick så då var sant, det in, men säkert inte. Nej, inte land och så var det, hade vi en sån stor länspump i båtlaget. Ja. Och så må du ha övergång till sån där campingkontakt med 3 polar. Så där måtte du in på sandarna och köpa ja. Campingkontakt och ha en ausa och ausa och ausa och... Och det var, gick sväg ned och ner. Men jag fick vi koppla på pumpa för båten gick ner. Ja, för det... Det var ju, vi kunde säkert haft en hel podcast om den här snackan, men det ska inte vi ha. Nej, men, nej, men vi är inte färdiga. Du är säkert intresserad att höra om jag skulle sälja den, du. Ja, det är det som är, för att, ja, att det är så massa arbete och så mycket iver och lyst. Så, och plötsligt en dag gick jag lei. Ja, och då har du lagt ut 80-90 000. Ja. Ja, ja. Ja. Var bara ren glädje. Ja, ja. Och frustration. Men så kom du då till att du ville sälja den. Ja, jag blir nu tidlig på året. Våren är fint i att sälja båt. Då la jag ut det på Finn. Ja, ja. Nej, det var ingen så slog det. Jag tror jag la ut var 40 eller något sånt. Oh, ja, ja. Nej, det gick ner och ner. Men allerede där är ju krämmaren. Ja, men, så att du lägger den ut för halvparten av det. Det är inte så något sånt. Extrem säljare kanske. Nej, men, det är inte. Men, ja, men intresse var inte på först, slog inte det på 40 heller. Nej då, så kommer jag helt fram till hösten då. Det var ju ett par och såg. Ja. Och då är helst inte, nej den där ska inte jag ha. Ja, ja. Jag hade, bilder var lite fina där jag lagt ut på nett. Det, men, där var du lur. Men så kom det hösten och jag såg nu för mig att den där må vi bara ha på land igen. Ja, ett ja. År till. Ja. Och så var jag på en fest. Jag la med en par kompisar och så en som jag inte känner så gott, en svenske. Ja. Och så drack vi nog en del och så ändå mer. Ja. Och så, fan, hur fan ska jag köpa den här jävla båten, sa han. 3 000. Han, ja, det är jag ju grett, sa jag. 3 000 kronor. Ja, och hade du tagit ut motorn så kunde du få 10 för den. Säkert. Men det är nog lite, ja, det var drittla hela båten. Det var grett, sa jag. Vi ska få, jag, har du en serviett, så jag, vi skriver kontrakt. Så där sprang det och hämtade serviett och vi skrev kontrakt. Och han hade löpande telefonkontakt eller på sms med kärringen sig. Hon är lika gammal som mig. Inte köpa båt, stora. Och så, ja, jag tänkte det får vara rätt. Han köpte nog båten. Vipsa den kvällen. Och, ja, ja, ja. Och så ringte han dagen efterpå. Fan. Det. Och då hade han fått melding att med kärringen att nu kan du bara packa ihop det du har och så kan du flytta ner i dina båten. De skulle ha barnen då på helgen efterpå. Och så spår jag, om det var rätt att jag köpte den igen för alltså jag kunde alltså 2. Ja. Alltså han skulle ta på 1 000. Ja, så ja. Om jag kunde bara ta den tillbaka igen för 2 000. Ja. Nej, så jag har i grunden inte bruk för något 3 båt. Akkurat nu. Så, men tack för tillbudet, sa jag. Och så, och då började ju historien sluta där. Men jag gjorde inte den. För att det gick 2 dagar så ringte det mig och... Ja, är det du som har 3 båtar alls? Nej, sa jag, det är jag har sälta den, men du kan nog bara ringa han, svensken. Så han ringde han och så sälta han för 10 000. Då, ja, 5 dagar efterpå. Han var aldrig in i båten en gång. Kan jag säga dig? Så det var ju, jag mistade ju fullständigt ansikt där och på den historien där. Och han finansierade hela barndopen, sa han till mig. Fick komma hem igen till kärring. Och, så sånt sett kan det vara lika grett. Det, ja, det är så bra. Ja, det var, så det var ju den slutten på den. Nu är det aldrig mer 3 båt.
Jeg kjenner jo en del andre som, altså, som omtrent bor på Finn og, altså, og gjør jo litt karriere økonomisk på å bare kjøpe og selge og kjøpe og selge. Sant? Altså, ja, skal noen vinne som andre tapper? Det er det som er. Og det. Du tar lett den rollen. Ja, lett og lett. Jeg har nå tatt den ganske mange ganger. Men... det er noe greit. Ja, jeg er ikke noe kremmer selv på sånne ting. Jeg kjenner meg igjen. Altså, impulskontrollen er dårlig, og når jeg blir lei, så blir jeg lei. Men, ja, det. Men akkurat den, det, jeg har ikke... Det, ja, du får medalje på den. Jeg har reknet ut at hver tur jeg hadde med båten kostet meg omtrent 4,500 kroner. For at det var ikke så mange ture jeg var med. Og da stod han og aus. Ja, det var en av deg. Men det, sånn er livet. Ja, det, men mange som går på dyrart smeller også. Ja, det er det, og det tenker jeg også av og til, at det er, jeg er så glad jeg ikke har noe interesse for aksjer eller poker eller nettspill og alt dette greiene her. Nei, det, da kan du ryke fort. Å, fett i helg. Og hvis du da sitter og koser deg og drikker litt også, så ja. Uff, ja. Nei, det er ja. Det er ikke bra. Nei, det er ikke bra. Nei, men denne er... Da har vi fått for evig den der... Ja, det er... Den båthistorien i denne vin. Den er fin. Den er... Sånn er det bare. Sånn er livet. Ja, ja, opp og nedtura. Opp og nedtura, opp og nedtura. Så vi kan jo begynne litt på stikkordet. Rundballe Sogn. Ja, det var, dette er historien her til fra Sogn. Og det var jo fôrkris for noen år siden. Der de måtte kjøpe, det var mye tørt her, så de måtte kjøpe en del fra Sverige og sånn. Ja. Og da var det en kar som tenkte han skulle gjøre litt penger, så han hadde kjøpt seg en lastebil, tenkte han skulle til Sverige og hente romballa. Ja. Ta med hjem igjen. Og så, det var noe greit, og så ville han bonden skulle kjøpe romballa, han ville sitte på. Ja. Så de for noe til Sverige og leste opp, og så begynner de hjem igjen, og så kom de noe rett over grensa, da ble det noe stoget i kontroll. Ja. Og så, det var noen dame som kontrollerte, og... Det var stort sett veldig bra, men om vi ikke måtte ha en ekstra stropp på disse romballene, så skulle det være greit. Så han gikk nå og fant en ekstra stropp, og så hei på den, og da var alt i orden, god tur, og så kjører han, men 10 minutter etterpå så stod han og tok han av igjen da. Og så sa han bonden det at, hvorfor tok du av igjen dine stropper? Og så sa han, nei, vi skal nå inn noen mange kontrollplasser, og kommer sikkert til å si at jeg må ha ekstra stropp igjen, og dette var noe eneste ekstra stropp jeg hadde, så han skulle ha i liggende da til neste kontroll. Den er jo helt genialt tanke. Ja, jeg er jo. Dette er jo faktisk et nesten et lite triks for smuglere. Altså, hvis du har med noe som er helt hakkende gale, og du smugler 10 palleøl inn under rundballene, ja, ja. Så har du kanskje litt for lite stroppe på den ene røde, litt sånn uskyldig helt bak, liksom. Ja, kanskje det. Ja, kanskje det. Det... Kanskje, skal vi jo prøve den tur? Jeg smugler ikke. Å nei, men du må ringe meg når du har gjort det, så kan jeg... Nei, vi prøvde oss en gang i vår ungdom, for da så vi noen andre her som gjorde det stort på å hente øl. Ja. Og da var, altså, på en måte, nå jeg tror jeg endret lovene, men på den tid så var det på en måte ikke noe... Det var et slags smutthull på dette med øl. Ganske store mengder øl, uten at du... Det eneste du fikk, det var på en måte en slags pisk på pungen for at du... På avgiftene på øl inn til Norge. Men ellers så var det ikke noe straffbart, men det var ikke noe fengselstraff eller noe sånt ting. Du fikk en bot på en måte da. Ikke som, om det var trailerlast liksom. Dette er jo 20 år siden. Jeg har ikke fortalt den her før, men uansett så fant noen idioterne ut at vi var jo et firma, vi hadde jo en varebil. At da, fuck, nå kan vi jo hente øl. Dette er jo helt genialt, men vi hadde fått med oss dette at på Svinesund der på grensene, så er det sånn kamera på begge sider av bruen i Danmark også. Så tar jeg kiltnummer og alt, og så måler jeg høgdene på bilene og sånt der. Hvis du fer ned ene døgnet, og så kommer opp i neste døgn, og dette der ikke stemmer, så dink får jeg opp et varsel med en gang. Ja, riktig, så vi fant ut at her skal vi ha fjøret på. Vi var jo oppe på Fiat her og spørste, jeg får spørst meg litt, er du som en fjøret og sånt der? Hvor mye ekstra kan jeg få på? Ekstra? Jeg skulle ha... Ja, nei, det gikk noe sikkert an å sette på mer, altså forstørre bladfjørene på en måte, liksom, og sette på det, ok? Men luftkjøring i tillegg, hva går det an å sette på det i tillegg? I tillegg? Altså... Hva faen skal du kjøre stein med denne bilen, eller?
Ja. Ja, ja. Ja, så vi brukte altså 25 000 kroner på så inn i helvete med fjørsystemet. Det var det vi gjorde. Og så bar det gårde. Vi fire stykker, fant ut vi kjører. Hvis vi kjører to turer hver, så har vi 60 000 per måned bare rett i fôret. Dette her jo genialt. Og så Agorekår. Jeg skulle egentlig reise på den første turen jeg hentet øl, og folk kjøpte jo bare Harborpils, eller faen. Det var jo overalt her. Altså, det var jo noen, det tok jo inn nesten et trailerlass i måneden her. Det bare forsvant ut på bygda. Det er for å kjørte med varebiler på forspill og på fester, på alt. Det var jo ikke noe annet enn Harborpils. Og vi ned, altså, så dette var jo ganske uskyldig, med tre paller i den stilen der, så vi skulle hente, liksom. Ja, det var jo ingenting der. Og så, men så han, vi var fire stykker da, og så var jeg og en annen skulle reise først, men da var det selvfølgelig til at han hin, så egentlig skulle reise neste tur. Han fikk ikke rest på en sydentur som han skulle. Så sa han til, faen, kan ikke jeg ta turen din nå? Jeg var så gira på å komme med, jeg har jo pakket og alt det, liksom. Ja, ja, ta den turen du, så ned, hentet øl i Tyskland, kom opp igjen og kjører på med grønt og blir vinket inn. Og spør, har dere noe å fortelle? Nei. Og da er jeg bak i, ja da, smukk inn, 6 veker i Sverige, inn bak. Og da fortalte han tolleren meg, jeg var jo en hentet deg. Han tolleren sa at, for nok idiot. Altså. Hadde de, når de, for i Sverige er det pliktig å spørre, har du noe å fortelle? Hvis du da sier ja, uansett om du har kjørt på rød på grønt, så er det bare, fortsatt, da er du tilbake til den første, da er det bare disse avgiftene du må betale. Altså, det er beslaglig ikke eller noe. Oh, ja, ja. Du må bare betale ja. Variasjon for den. Han sa feil da. Ja. Ja. Og det var nok det at, så det var hele karrieren vår. Så, ja, ja. Og da ja, fant ut at det, vi får ta tapet. Og det. Men du kunne jo begynne å kjøre stein da. Det var en god historie. Kunne du begynne å kjøre stein? Det kunne jeg ha gjort. Det var jo bare. Ja, det ja, nei. Nei, la oss ikke. Vi heller oss. Har det gått såpass langt? Pina salte meg en kvart tid går her. Ja. Jeg tror vi har en moro. Endelig for å se det så lyset. Altså, ja. Det var egentlig derfor jeg kom, for å se hvordan jeg så ut. Noen vet det. Ja, ja, ja. Skal vi se her. Søskemann og slakting. Ja, jeg har et søskemann. Ja. Så hadde en unge på en 3-4 år. Han var i hvert fall akkurat lært å snakke. Ja, ja. Og de har jo gar, så de har jo vært på sauslakting og ja. Lært litt om det og gjør noe sauen dø og her slakter vi han og henger han og, ja, for å være med, det er jo synd for unge å være med på ja, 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 ja. Men så kom han i barnehagen da, på mandagen ja. Og da var det i barnehagetant som var veldig neff for å leise seg for at hun sa at faren var død oh. Nå i helga og så sier han Vestlungen å ja, ja, har jeg slakterne også da? Sa han det gjorde ikke saken noe bedre. Så har han lært det, men ja. Ja. Det er noe. Sånn er det. Fra barnemunn, så er det. Jeg fikk også tilsnakke, eller det her var det ikke tilsnakket, men jeg fikk tilsnakke i barnehagen, for jeg gikk og sa så mye, vi var så mye med seg på lakkene før. Oh, ja. Kurva hele tiden. Ja, småen han gikk jo kurva, så det var jo, kom i barnehagen, og de jobbet selvfølgelig på Oskedama. Ja, kom her litt. Ja, nei, det... Ikke kurva. Det er enkelt. Ja, nei, men, nei. Sånn er men du har på et eller annet tidspunkt begynt å se på porno også. Ja. Og opprette e-porno. Det har jeg, skal vi se, vi fikk vel første datamaskiner i 95, tror jeg. Ja. Da var jeg 10. Du er sånn gammeldags, du. For du husker tilbake sånne årstid. Sånne ja, ja, ja. Men det var, ja, var Windows 95 fikk vi i 95. Oh, ja, okay. Og, ja, ja. Det var, vi var tidlig ute med, eller det var ikke vi, vi hadde spilt data hjemme med kompiser lenge før, men det var sånn ja. Amiga og sånne. Ja, ja, ja. Så her hadde vi fått første datamaskinen med internett og greier og greier, og jeg ja. Hadde satt nå etter skolen en gang, og så hadde jeg rotet meg inn på noe. Jeg hadde sikkert fått en adresse med noe i klasse eller noe sånt. Ja, ja. Det var i hvert fall kom noe fra meg i pornobildet ja. På nettet. Og satt jeg der med store øyne. Det var noe, masse sånne piksler og dårlige bilder, men du så noe at det var en nacha-dame. Ja, ja. Jeg satt noe der og så litt og koste meg. Så. Nei, det får være greit, sa jeg. Så, nå skulle jeg ut og sykle, så jeg krysset noen vekt i trar også. Og så for jeg ut, syklet litt, syklet ned på hovedveien, og der så jeg politibil med blå lys. Og så tenkte jeg, faen, nå var det altså ulovlig dette greiene jeg var på, sant? Nå, her er jo bare jævla effektivt.
Och satan, och här må jag bara cykla. Så jag cyklar ut till en kompis och då vart jag hela dagen och väntade på telefon, men det kom ju aldrig något, inte sant? Så jag gick ju klar, det var ju, jag var säker på, nu var det mig där jag skulle ta. Det där var förbudt. Så det var. Det är, alltså det, du får det ju inte mycket mer likt Ludvig än i flott. Nej, och så var det ju någon år efter på skulle vi ha e-post också, vet du, sant? Alltså, det var nog, då sa jag, ja, du måste ha sån hotmail, sant? Ja. Och så jag gick in och skrev hotmale.com, inte sant? Och det var ju inte akkurat e-post du kunde upprätta där. Det var ju ett syn du aldrig vill glömma. Det har varit några folk av mig också, kan vi väl kanske säga. Ja, men det är göj. Alltså, vi har varit med i uppstandelsen av allt detta här. Så. Ja, det är. Alltså, det är ju, pornoindustrin är ju gigantisk. Alltså, pornoindustrin omsätter för mer än all sport totalt globalt. Alltså, all fotboll, rugby, golf, tennis, alltså absolut. Eller en gång att för kvar vanlig nettsida så är det två på nettsida. Är det här? Men det är ju istället. Nej, har jag för inte funnit, men det. Nej, och jag känner inte, för jag tror inte, så vitt jag vet, alltså vi kompisar berättar mest till andra, och jag känner inte så många som brukar så mycket pengar på porno. Nej, det på porno, liksom. Det är inte det gratis då? Jo, det är ju det jag går att tänka. Alltså, jag gud, jag vill betala 1000 kronor för att det ska vara lite flera pixlar, liksom. Nej, det får nog vara ganska vi nog. Jag har nog halvt möring. Men det har ju gneten, jag. Ja. Jag har nog aldrig lagt kronor på detta grej. Så väck från tre båten. Ja, nej, jag hade en kamrat från Austal. Vi var på Kvartfestivalen nere. Där var vi många år. Men detta ena året så fick han för sig, då kom han plötsligt på den första strofa han hade hört i en pornofilm någon gång. Och det var: "Oh, I know exactly what you want. You want me to suck on your breast and lick on your pussy." Detta fick ju vi totalt hack i plata på. Och nere på Kvartfestivalen, alltså med Sörlands, fina Sörlandsjäntorna, så alltså går vi runt och är idioter. "Oh, I know exactly what you want. You want me to suck on your breast and lick on your pussy." Och är det du säger för nu? Det var väl inte skår den helgen? Nej, det blev en törre festival. Ja, ja. Ja. Men vi hade det väldigt göj. Det var ju. Ja, men det är det viktigaste. Ja, ja. Det är ju. Ja, det är faktiskt sant. Så har du cykeltur nästan. Ja. Långt ute i periferien. Ja, jag bodde ju i Bergen en gång. Jag gick ju på dataingenjörerna där. 3 år. Ja, jag manglade ett fag. Det blir aldrig tatt. Jag skönte ju aldrig bära. Jag följde bara rätt en kompis. Du är nog mer världensvant än jag hade trodd. I Bergen? Ja, ja, ja. Men det är ju. Men det, ja, det är där ute går då. Ja, ja, det är ju där. Men, du är på E39 ändå. Det är helt rätt. Det är helt rätt. Nej, då hade vi brukt stipendiet på att köpa cykel. Ja. Så då tänkte vi skulle ha oss en cykeltur till nästun. Och jag hade fått en sån grilldress med bestfar min. En gammal träningsdress. Så, ja. Lilla och grön. Såg ju helt förfärdlig ut. Så det hejde nog på med den. Det var nog det jag hade av träningsklä. Ja. Och så jag och en kompis cyklar vi till Nästun. Och så gick vi in på Statoil på Nästun. Tänkte slå ha en flaska oldenvatten. Ja. Och så kommer jag ut och då känner jag hand på skuldra. Och så snurrar det står 2 politifolk, lite sån stora. Ja. Har du varit där och köpt narkotika? Så jag, hä? Nej, alltså, jag har ju aldrig prövat narkotika. Jag har inte brukt eller jag har köpt oldenvatten. Och då skönte sig han att i helvete, här har han gått på en smäll. Det är ju bara en vanlig lök från Sognefjordarna. Ja. Då beklagade han sig jävligt. Du är från Sognefjordarna. Ja, men det är ju, ja, jag har varit där, det är fint där uppe. Nej, du skönar, det här är en sån plats och folk kommer för att köpa narkotika. Det. Ja, det. Sånn. Ja, nej, det var i alla fall. Ja, jag har varit på Silda. Där är jäkla fint. Ja, där är flott. Det var något. Så han drejt sig ju skickligt ut då. Men alltså, jag såg ju säkert sån ut. Ja. Det såg helt förfärligt ut säkert. Så, det, men jag syns det är bra där. Alltså, jag checkar en gång för mycket, en gång för lite. Det kan ju vara väl. Det syns jag. En gammal grilldress på en ny cykel. Ja. Det ser ju inte bra ut. Nej. Jag gör ju inte det. Det är något sånt, så ja. Det var ju också historien. Men det var, vi kokte ju lite i toppen. Minna mig lite om en annan kompis jag har. Så jag är lite sån gammal lax i stilen kan vara av och till. Vi gick ner i Oslo på Grynerek och slog upp den. Och en lördag eftermiddag, liksom lite för att braka löst på kvällen där.
Og så han kan være litt sånn skeptisk til og irritere seg litt på alt av våre nye landsmenn og alt er annerledes på en måte. Ja, riktig. Veldig patriotisk av seg. Ja da. Og så går vi opp igjen og så jeg har litt småforkjølet, så går liksom til min nase. Og der kommer jo den utlendige springende over gata. Hei, hei, hei! Og jeg bare, nei. Og han var ikke sur og fokka finger og greier. Og ser på meg, hva er det som skjer? Og nå sier jeg av. Det kan hende vi må legge inn en pip der. Han ser på meg og hva i helsikken, hva var det som skjedde? Jeg sier, du må ikke gå sånn opp i nasa her nede, nå på grønne løkker på et tidspunkt her. Ja, hva da? Altså, nei, du bestiller jo dop, kokain her på åpen gata omtrent. Altså, i helsikken, hvis jeg ikke kan gå her i mitt eget land og snyte meg i nasa uten at det, helvete skal komme springer. Oh, så vi, nei, ja. Så det blir sånn kanskje du, litt bønd i byen. Er det sånn du skal bestille? Jeg vet ikke helt, men jeg antok på reaksjonen til han som kom med høp, joggene der, at dette her, han... Ja. Han ante at, ja. Jeg kommer vel ikke til å få bruk for det, tror jeg. Nei, jeg ser ikke for meg at du kommer til å... Du blir vel på sandene og kjører ut av ditt. Ja. Blir til jord igjen. Det er helt rett, ja. Hvis jeg får lov. Og det håper jeg jo. Det er... Så det... Ja. Jeg føler mitt kall i livet. Alle sjefer sin drømmeansatt. Ja, det vet hvis jeg får lov, bare jeg får lov å jobbe her til deg, så gjør jeg det, hvis det er greit for deg. Jeg er jo drømmeansatt så lenge jeg får, men hvis jeg begynner å kjøre Oslo sånn, så er det kanskje ikke like mye nei, drømme. Nei, da går det jo en ekstra mann på sitt og psykisk støtte. Høgre. Nei! Det... Ja, stressfaktoren går litt opp da. Ja, det var en gang jeg parkerte på Solihøgda, og da visste jeg at jeg skulle på Asko-Kallbakken. Ja. Og da la jeg meg ned, skulle jo ha 9 timer døgnkvill, så la jeg meg ned og fulgte Google Maps klikk for klikk ja. Fra Solihøgda til Asko-Kallbakken. Ja. Det er ganske langt. Og hvis det da, for eksempel, kommer en omkjøring? Ja, det går ikke. Nei, da... Det. Noe som kan hende skjer i Oslo. Ja, det. Men det gikk jo bra den gangen. Og Jarda ringte meg, må vi si sånn nå også. Nei, det går fint. Ja, ja. Og han var jo livet redd, for jeg var i Oslo, vet du. Han skulle hjelpe meg. Jeg skal guide deg til Kallbakken. Og jeg, nei, men slapp av, jeg har vært der på nett i natt. Så jeg klarer dette. Og han var, hæ? Så jeg skal opp her, avkjøring ditt og datt, opp. Og så skal jeg til høyre her fremme. Og han var jo helt overrasket, for jeg kunne dette der, og jeg hadde aldri vært der før, men... Jeg er jo overrasket at du brukte nett, jeg så før, med kartbok. At det var en sånn NAF-kartbok. Jeg har Google Maps, har jeg. Sånn Street View. Ja. Men det... Men du slipper jo egentlig å ta hele ruta. Altså, hun tar jo ruta for deg. Og gir beskjed hvis det er omkjøring, og beregner hvis det er kø, tidspunkt. Jeg har ikke brukt dette så mye, men jeg har brukt det 3 ganger i mitt liv, og alle de 3 var jo nede i Oslo, tror jeg. Så. Nei, for det er klart, du må legge liksom, hvor du vil hen, og så kommer man med en veibeskrivelse, og så trykker du start. Jeg gjorde det i Bergen en gang, faktisk. Ja. Da jeg måtte laste selv bort på en kai, og så hadde jeg trykt på en mann som går, og da leite han over ute og skulle gå, sant? Og jeg hadde jo bilen henger. Så jeg kom jo frem, og så, nei, her skal jeg i hvert fall ikke kjøre rast. Så da måtte jeg bare følge magefølelsen, og, men det gikk helt fint. Jeg kommer frem da også. Da var du i Bergen. Jeg kjører ikke inn på hverken gangbru eller fortau eller noe som helst. Nei, lurt. Det gikk fint, ja. Det gikk fint. Ja, nei, du ser det er jo en del, og det sa jeg til Henning en gang også, at altså, jeg kan forstå, for jeg er helt på å kjøre meg fast i Fredrikstad, og det er klart når det er jævlig trafikk og styr, og du er på gyngende grunn om du er kjent og ikke, så kommer du til undergang 390, bare faen. Det er kjent. Du kjenner jo svetteperlene kommer. Jeg kan forstå, ikke det, jeg tror jeg noen ganger har havnet i det selv, men det som du ser bare totalt tørne og bare kjøre i biler og alt, husvegger og rive ned skilt, og, altså, jeg kan klare å se hvordan det skjer oppe i hovedet, uten at jeg tror jeg er i risiko for å havne der selv. Men det er klart, koker det opp, og det er fløyting og kjefting, og du begynner, altså, det kan nok rakne til det. Jeg gjør sånn, så jeg har en kjenning som kjører traktor lenge før han hadde lov. Ja. Og så, det var sikkert ikke mer 12-13, og så møtte han jo, det var smalt på veien, og så møtte han revefôrbilen da. Ja. Og da var det full panikk, det var på med parkbremser, ut av traktoren, og så sprang han til skogs. Der sto han sjåføren, og der sto noen traktoren og gikk, så det var, han var vekk, var han. Det kan hende, du kan gjøre noe satt på lastebil. Ja, altså, det går jo. Det er bare å gjøre det, altså. Det er jo... Men du får jo, du,
Nej, det är inte bra. Det är ju klart, det är styret för firma som liksom flyr ner en ny chaufför för att flytta den bilen. Alltså, ja. Eller, ja, ja. Jag får ta med sig nycklarna. Men om stålarna går så är det ju lite lättare att lösa det för politi eller en eller annan som kommer. Men, ja. Nej, jag tror inte det har blivit så galet med mig. Håll det till 139. Ja, jag tror det. Ja, då är alla happy. Ja. Ja, så inte mas på den, även om något annat extra kör dig. fruktsalg, har du vet det? Ja, det var ju en historia hemifrån. Nordfjord, vet du. Det är ju en fruktbygd. Alltså, ja. Hela distriktet är ju känt för frukt och bär. Och ja. Detta var ju på, i gamla dagar var det ju nu, ja, nu kör vi runt och säljer frukt, men då får jag till Ålesund och säljde äpple och pär och ja. Får upp och gärna köpte sig något på poler och på låg och drack en 4-5 dagar och hade säljt all frukt och så får jag hem igen. Ja. Och det var tog och karar och så skulle jag upp och sälja pär i Ålesund. Ja. Och kör upp och sätter fram pärerna och detta var nog, och så kommer det en sån här Ålesund byfröken, vet du, och så ja. Denne pæren, nej, kresten fra oppe. Det var Bergen. Dinne pære har ikke vært noe. Dinne pære har ikke vært noe. Det var bare. Dinne pære har ikke vært noe. Den har jo sprekk i seg. Åh, oh, ja, nei, du får nå ta igjen, sa han da. Dinne pære har ikke sprekk i seg. Det har ikke vært noe. Nei, men du kan jo se om du finner noe uten sprekk, og så kan du heller plukke deg. Ja. Nei, jeg har fått det til med sprekk, har ikke vært noe den her, eller? Nå må du holde kjeft, du hadde faktisk ikke vært så mye vært uten sprekk av det du heller, sa han. Tålmodig frem til et visst tidspunkt. Ja, det får noe være greit. Litt fyllesjuk og greit. Nei, så det ja. Sånn er det, men han fikk vel de selde frukt og kjører hjemme nå. Ja. Og dette ble en på via også, han tok seg en tår av og til. Altså, klart, og da blir det jo litt tung dagen etterpå. Altså, hvis du har en litt sånn gammeldags fjøs, og der var jeg som manglet litt på en krone, så for litt rundt på garen og alltid ville være med og hjelpe til og gå her og gå der, og litt stor jeg. Og så kom noen syklerne der, og hun skulle absolutt være med, og så at hun er ikke invitert, men hun inviterer seg selv på å være med og hjelpe til, og sånn, og litt sånn sjefet og går i veien og alt, og han sintere og sintere, og inni den trange seg i fjøsen, og bøyer ned mellom døren og går med silofor på gaffel og legger rundt her. Og hun går i veien, og til slutt rakner det, vet du. Og da er det jo null filter. Får en av feite ræver i til helvete ut av floren, og da med en jævla gang. Du, ikke pedagogisk riktig, men det funker kanskje. Det funker veldig, ja. Men jeg husker vi stod, dette var jo så gamle karen, stod jo ofte og pratet på søndagene, formiddagene, litt ut på dag, og hang på gjerdet og pratet i lag. Og hun kom da syklerne forbi, så var det opp med fingeren. Fuck off, hun må sykle forbi. Ja, det er. Får henne feite ræver i til helvete ut av floren. Nei, men altså, det er egentlig ofte det beste å gi beskjed. Det er, og hvis du prøver å holde det inne for lenge, så koker det over til slutt. Så det er kanskje litt, ja. Det gjør jo det. Ja. Kanskje han skulle funnet en pære uten sprekk med en gang. Her er jeg. Altså, ja. Men hun, nei, det, hun skulle, hun så seg ut bare med sprekk. Og jeg tror kanskje hun ville ha en slags form for rabatt. Ja, det kan godt hende. Det er jo litt, Møring er jo litt... De er der. Jeg kan ta historien om bestfar min fra Møre. Der står jo konjaksmaking der, jeg tror det. Jo da. Da hopper vi ned, takk. La gå. Dette også er jo litt sånn økonom. Han var jo en måteholden. Og vi var jo borte i Amerika i 2009. Var du? Ja da, vi besøkte litt slekt og kjørte litt lastbil og var på Bjøro Haaland-konsert i Nord-Dakota. Det er langt å reise for å gå på konsert med Bjøro Haaland. Så det var sånn norsk høstfest. Da var det jo liksom sånn, det er jo veldig mange nordmenn der borte, så de skulle vise hvordan jeg levde i Norge i gamle dager. Og det sto jo en fyr med gamle kle og kløvde ved. Og jeg hadde jo kløvd i hvert fall 3 ganger så fort som han, men det er noe rett. Men da var det i hvert fall også, han Bakke Gabrielsen, Herve Bakke Gabrielsen heter han. Han hadde rest bort for å prøve å selge inn konjak på amerikanske markedet. For jeg drikker mye sånn brandy, eller noe sånt der. Ja, whisky sikkert. Så det var konjaksmaking med selvaste Herve Bakke Gabrielsen. I dress og greier og greier. Og vi begynte med billige, og så gikk det opp i dyrere og dyrere og dyrere. Og vi var jo det eneste som meldte oss på. Så han sto jo med bordet vårt hele tiden. Ja. Jeg har jo alltid litt sånn respekt for autoritære sjeler. Så.
Men det bäst var han, han kan ju inte engelsk och han herve bakgrunden, han kunde inte norsk. Så jag var på en måte sånn tolk. Så började vi med billigaste. Han var nog god. Han var stekande god. Det var ju ett, är det Bakke sa tre kors. Ja, det tror jag. Ja, nu kanske vi snackar för mycket om reklam, men den är i alla fall så väldigt god. Ja. Den är billig. Ja. Men det gick nog ner. Och så gick vi upp i pris, och upp i pris, och så kom vi till den dyraste. Det var ju sån, ja, något ganska dyr grej. Jag har inte pejl, men det kostade sig över 1000 kronor flaska i alla fall. Ja. Och så sa bestvan, nu ska du säga en ting till han där Bakke Gabrielsen. Hvorfor i hundren ska jag betala så jävligt för en flaska? När du kan reise ned på Eida og få en Napoleon-flaske til en femtedel prisen. Så jeg spør noe om det. Og da var det bare, hello, Mr. Bakke Gabriels. Bare, why the fuck? My granddaddy, he thought it was a very, very, very good cognac. Yeah. So, thank you. Det var litt sånn løst oversett. Oh, ja, disse gamlingene har jo ikke noen filter heller. Nei, det bestemor, så altså, veldig raus med oss på alle måter. Men sånn generelt sparsomlig. Altså, helt ja, det er. Og, så her ene jula så jeg kjøpte på Europris et sånn keyboard til sikkert 450 kroner eller noe sånt, til så to jentene som søskemannen mitt. Og for det skulle være i jula, sånn og sånn. Og når hun mormor fikk se dette her, da jeg pakket opp, så hun var helt over seg, sant? Hun har vært med og kjøpt et piano en gang i tida. Ja. Altså, og det kostet jo sikkert 50 000 en gang. Altså. Så, Hans Simon har kjøpt et piano til... Altså, nei, mormor, det er sånn... Du, slutt! Dette er et piano! Har de sitt? Og så hun bare over seg hele jula om dette der. At, og jeg lot han bare gå til slutt. Men, ja. Gubbe, vare meg, sant? Og så kom vi til andre jordlag eller noe sånt, og der datte jo en eller to av tagentene av. Å, ja. Og hun kvessig. Hvor du har kjøpt dette? Og sier, nei, men dette, det er ikke noe sånn dyre greier dette. Så, slutt! Hvor har du kjøpt dette der? Og så, nei, jeg kjøpte den der på, ja, da reiser vi i morgen. Nei, altså, da har datt det av. Du har kjøpt et skikkelig piano, bla, bla, bla. Du kommer ikke noen vei. Så det er bare å pakke ihop dette pianoet, og jeg og hun ned, og kjøre med Toyota Corollaen og skrensa inn foran hoveddøra på Europris her borte. Og jeg tenkte, herre meg gud, bare vent i bilen, skal jeg ordne dette. Nei, bare sitte i ro. Jeg ordner det på full fart. Bare, dette går helt fint. Bare snu bilen. Og jeg pianoet inn. Ingen i butikken. La deg fram med nappa et nytt. Åja. Dette gikk helt fint. Åja, fikk vi nytt? Ja, vi fikk helt fint. Ja. Nei, men det... Ja, jeg så før med å begynne med den gjengen der med sånn her keyboard til 470 kroner, så skal jeg sendes inn en eller annen plass og bare, nei, dette her er... Ja. Nei, det... Det ble en kjapp løsning. Det ble jo det. Men du fikk jo... Men du spiller ikke på det, eller? Jeg vet ikke. Jeg ser ikke før meg at det eksisterer enda. Å, nei. Dette er nå 15 år siden, sikkert. Ja. Sikkert. Ja. Så har vi... Beate Harpespeler. Harpespeler, ja. Ja. Ja, det er også en gammel historie hjemme fra Nordfjord. Ja. 50-60-tallet. Da var det en gamling hjemme som skulle på kontroll på sykehuset i Bergen. Ja. Og da måtte jo han ha båten ned, Nordfjord 1, ja. Båten. Ja. Så det var jo greit. Han for ned med båt, og kontrollen gikk jo for så vidt greit den. Men båten gikk ikke hjem for en dag etterpå. Så han hadde jo hele kvelden i Bergen. Ja. Så det var noe greit, og han hadde jo med seg fine klær og greier, så han skulle ut på livet. Og så kom han og rotet seg inn på en plass der jeg spilte noe sånn symfoniorkester og noe sånn ei på harpe. Og, ja, en skikkelig fin plass. Ja. Så han gikk nå der og trakket litt når jeg var ferdig å spille, så tenkte han skulle nå bort og snakke med hun med harpa. Ja. Og så gikk han bort, og så sier hun til han at hun var en sånn fin Bergens frue. Så. Ja, god dagen, jeg heter Beate, og jeg er harpist inne. Og så sier han, ja, jeg heter nå Steinar, men jeg piste nå ute før jeg kom inn. Okay. Så så det var, han trodde det var det. Det var snakk om det. Om du var pist ut eller pist inne.
Så han kom ikke i mål på henne. Nei da, men han kom nok sannsynlig med båten hjem igjen da. Ja, sannsynligvis. Ja, ja. Ja. Det er... ja, nei, det er jo artig med seg her som misforstår. Som kjenner meg på... Jeg hadde jo en BMW, rød BMW Cabriolet en gang i tiden, min ungdom. Og da hadde vi en polakse jobbet hjemme. Og han var en fin type. Han... Og så alltid masse skøy og liv med han der. Men han hadde jo ikke noen kæring. Litt av spørsmål, jeg møtte ham flere ganger også. Altså, hva er det? Vil ikke du få deg en kone og sånn? Jeg? Kone? Nei! Og bla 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 bla. Nei. Jeg kjøper dame på lørdag, ingen problem. Og så kom jeg opp på tunet med den der BMW, så sier jeg, hva er det? Du låner bilen? Jeg på den BMW, bare håret rundt og sier, ja, bare lå dette før deg. Han var helt, hoppet inn i bilen og fôret går med taket ned, og så vinket og helt det. Og så kommer han opp igjen, da var ikke jeg hjemme, da var mutteret hjemme. Det var skikkelig slukere, liksom. Så. Og så, hva var det? Nei, ikke, vet ikke, problem dame i før deg. Så, hæ? Problem dame? Ja, jeg... Jeg på stasjon, jeg kjører bort, og ingen dame. Så, da trodde han at det var hore, alt som sto ned på fjerde bilag. Så kjører han inn på busstasjonen foran der som bussene skal. Hiv opp passasjerdøra, og... Disse damene sto med handelpåsene på domus der og ser på hverandre. Nei, det er... Han er jo bare helt nydelig. Han hadde jo også, når han var på... Då kom att igår Simon är på. Alltså, jag på då har varit på Bristol. Det var jag en gång då. Ja. Och jag in och fin blondine, masse et öl dricker och så. Och jag köper öl och så hon mig hem och jag, vara med hem sant och på natt och jag bang och så. Och på natt jag önskar betala liksom och hon nej, så hej, gratis. Så. Men på morgon jag lägger 500 på natt för ut inga problem. Ja, men det var... Ja, da, det... Fikk et... Det var ikke noe problem da, i hvert fall. Det var betalt og oppgjort. Ja, jeg gjør ikke noe mer da. Det er like greit. Ja. Ugle. Ja. Ja. Det var... Det er jo... Jeg kjører jo Bergen-Olsund, og det var jo mange år siden. Ja. Da så jeg en tysk bybil som sto i... på en busslomme, med nødblinker på. Ja. Og så tenkte jeg, her må vi stogge og høre hva det er. Ja. Så det var... Du er litt sånn veivokter på en måte. Ja, på E39, den bøten der, liksom. Skal jo stogge for folk med nødblink. Ja. Det, jeg sier ofte, hvis jeg sitter bare og snakker telefon, så... Ja. Og du ser at det ikke er noe stress, men du skal jo helst stogge. Så jeg stogget nå, og så gikk jeg bort. Og der står det altså en far og en son. Sonen var sånn 10 år eller noe sånt. Ja. Og så hadde jeg kjerpa i ugle. Men han sa jo, oil, sa jeg. Ja, nå er det oljelekkasje, så det er det. Og så kom jeg bort, nei, jeg hadde de kjørt på jugle, og pakket hun fint inn i et teppe, og stod og dullet med meg. Jeg så jo at dette her er jo 90% i hel, så det var jo ikke sjans for å overleve. Så her må vi bare hjelpe til, tenkte jeg. Så de sto jo rammet av teppe, og da tok jeg opp kniven min, og så skar jeg haud av ugla, som sto med to beter, og så heive hele greien inn i hønsko igjen. Og så sa jeg bare, no problem. Og så, så er det, jeg bare, og så tenkte jeg kan ikke så mye tysk, men så sa jeg, es hatte keine schmerze mer, sa jeg. Og bare, jeg fikk noe takket til slutt, men så bare sette meg i bilen og for igjen, jeg. Så det går sikkert historie nede i Tyskland om han har han galningen ifra. Men altså, hva du skal gjøre da? Det er noe, du måtte noe, det var ikke noen sjanse, så får liv igjen i dette greiene der, så... Det, men det var store øye. Sånn vi gjør det her. Så det var ja. Og Dirty har en, han har jo kniv på seg selvfølgelig til hver tid. Jeg har i sekken på jobb. Ja. Det har jeg.
Men du hadde vel gjort det samme selv, eller hadde ikke? Ja, jo da. Altså, kanskje jeg hadde kakka han bare, men... Ja, kan hende. Det var litt brutalt, kanskje. Men altså, det var jo sånn impulshandling, så litt der... At når dyr lider, så avliver du. Ja, ja. Og haud fra kropp, det, og det var jo lov før. I dag er det jo et eller annet... Vi har jo ikke lov. Nei, det er noe. Ja, ja, nå er det. Om du ligger der med hjort som ligger og ikke klarer å bevege seg og hive til pusten, så har ikke vi som, til og med som jegere lov å avlive. Det er, nei, det, men det har nå jeg gjort. Ja, ja, ja. Men av og til er det, hvis det er jo, du ringer viltnemnda, så sier jeg, kan jeg si, nei, kan du avlive? Nei, det er kommet noe nytt drit nå. Det, det er helt fantastisk. Men klarer du å ligge og se på en hjort? Det skal ligge og lide i en time til neste jeg har stått opp og gjespet, drukket litt kaffe og kommet til ut. Ja, det er... Så det er helt idiotisk i mine øyne, men la gå. Jeg hadde noe avlivet, tror jeg. Hva vi gjør med jekkestang eller et eller annet sånn, så ikke de ser det for noe vers. Ja. Det må være lov å bruke sunn fornuft, men nå må vi passe på å ikke bli fengslet her. Det, nei, men det var en sånn, ja, alt jeg har gjort det er bak den fristen som du har drevet å snakke om. Ja, det, jeg også føler, tror og håper at vi er der. Men om du avliver et dyr som er hardt skadet, så kan ikke det være... Det er noe i hvert fall i beste mening. Ja, det gjør jeg. Det er litt, litt sånn ulvefella mi. Sant? Jeg, altså, hvis jeg har gjort ting som jeg har god samvittighet for, så får en helt annen straff for det, hvis jeg mener at det absolutt skal straffes for det. Så får en helt bedre ta det. Du fikk jo ikke ulve en gang, gjorde du det? Nei, jeg gjorde ikke det. Det var, og hvis jeg hadde fått den, så hadde jeg fått den levende. Ja. Altså, det var jo det, det kunne jo kjørt den til Sverige, eller til, ja. Ja, hva er det ville gjort med den? Du har i hvert fall ikke tatt den opp til Nordfjord. Nei, nei. Vi trenger ikke. Nei. Han var nå der oppe. Ja, han var vel kanskje. Det var ikke det der han svømte over et vatten, da de prøvde å slå han hele meg i året, eller et eller annet. Var, eller hivde stein etter han. Nei, det vet ikke jeg. Det, ja, det var, var det? Ja, det rodde etter han, tror jeg. For han der på svømte over et vatten der oppe i den plassen. Ja. Nei, det vet jeg ingenting om. Nei, nei. Jeg er i hvert fall ikke innblandet. Du leser ikke fed da? Jo da, jeg har abonnement og greier. Oi, du gjør det? Ja, du vet. Okay. Ja, det er bra vis. Må vi reklamere litt. Så det var kjøpt av Fyrda. Ja, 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 ja. Vi skal bort, vi skal bort i Fyrda. Veldig bra vis og greier. Det er, du er blant de siste, så det er historisk. Du er blant de siste som er her. Oi, du skal ikke være her lenger. Nei, nei, oh, nei. Nei, vi skal flytte. Å, ja. Ja, ja, ja. Tøft. Ja. Men det må jeg vel lov å si at når vi slo oss ihop med Bergen... Jeg har jo alltid brukt nrk.sognafjordane, eller et eller annet sånn, NO-greier. Ja, ja, ja. Og da, det var jo en veldig bra nettside også. Dot. NO-sognafjordane. Men nå går du inn på det nå, så er det jo bare Bergen, Bergen, Bergen. Bergen. Ja, ja. Så da er jo Fyrda den desidert eneste, eller beste og eneste plassen jeg leser lokalnyhet. Ja. Og i fremtiden hører podcast. Yes, sir. Yes, yes, sir. Nei, men det, er det sånn avliving. Det var jo en annen. Han hadde jo, men det tror jeg var en privatbil som hadde kjørt på en hjort. Og han også hadde jo frem, han hadde bare sånn liten sånn Røde Korskniv. Ja, det blir litt kort blad, vet du der. Ja. Og ikke hadde han spesielt god trening i å avlive noe heller, tror jeg. Så, men han hadde nå tenkt at jeg må prøve. Så at han hadde stokk og tokke og full i blod. Og så kom det jo en annen bil der. Og stresset som faen, så springer han bort, og det var regnet jo ute mørkt på kvelden, så denne bilen ser jo bare en bil som står i ro, og så er en fyr som kommer springende, og det tar ned ruta litt, og så står, ser han plutselig at han er jo helt blodig, og står med en kniv i handen, eller så, har du kniv? Og bilen bare, vroom! Nei, det er jo ikke det. Kan du jo skremme fanden på flatmark, det? Ja, kanskje du nett kan nevne først at jeg har kjørt på en hjort eller et eller annet. Ja, det går det jo. Ja. Det er en fordel, tror jeg. Men, men vi gjør ikke oss med, dyre prosjekt her. Griseslakting. Ja, ja, riktig, riktig. Ja, det er noe to gamle karer hjemme som skulle slakte gris. Og det er noe, egentlig, ja, det, selve slakteprosessen gikk, det er ikke den det handler om. Det er noe... Men det var noe, de fikk noe liv av han og skolda og sto her, ja. Det, jeg kan vel nevne fornavn, det var jo heite Magnor og Munt. Ja. Så, ja. Og så, men han der som heite Magne, han hadde jo en kniv, en stor kniv, og så han sto og skolda med, og så stakk han bare ned i beltet. Ja. Uten slire, sant? Selve bladet hang jo laust. Ja, ja. Og så snudde han seg litt fort, og rett bak der sto jo han Råmund da. Ja. Og så fikk han kniven inn i magen, og et godt, eller... Ganske langt inn i magen også. Ja. Og så sier han Magne, fy faen, Romme, hadde ikke du vært så feit, så hadde du vært død, sa han. Det var det første han sa. Så det er jo ikke alltid det at, det kan jo være bra å ha litt ekstra å gå på. Så ellers så hadde du vært død. Så det, ja, men det er jo skremmende lik den skytehistorien vår, da vi skjøt han kompisen med hagle. Han fikk jo beskjed om det,
Har du varit slankare, ska han ändå gått klar så kul när man den trösta han fick. Ja. Ja, det är också något, ja. Det har jag nog hört, men ja. Ja, nej, men det. Nej, det går för sig på landet. Ja, det gör det. Ja, ja. Vi har det. Vi har det lite mer moro än det i byen. Det skjuter på kvarandra. Ja, ja, det är ju inte helt bra. Allt det där narkotikagrejen och sånt. Det, ja. Vi har det lite, det är mer avkapping av hovet på ugle och griseslakting och ja. Ja, det är ju. Det. Laga reinstyrhue och spela banjo och kosa. Ja, det är ju, ja, nej, det är ju det vi driver med. Ja, ja. Det är det. Och så frysing av vin. Det har jag inte hört om för faktiskt. Ska vi ta med det, ja. Det är ju... Det är ju det att du vet när du ja när du ska destillera något så då är vi inte på att straffa dem med grejer. Nej nej. Oh, nej. Ja då. Men nej men alltså, jag ska bara förklara. Jag har bara hört att när du destillerar ska få bränna in då så måste du ju utnyttja kokepunkten till vatten och etanol. Ja, att det är forskjell. Ja, ja. Har jag hört då. Och så det kommer lite skummelt och sånt för att det tryck och grejer kan gå i luften och så, men det är ju folk inte tänker på, det är ju forskjellig frysepunkt också. Ja, ja, sant? Ja. Forskjellig kokepunkt och forskjellig frysepunkt. Ja, ja. Så det du kan gjøre då, har jeg hørt, det är att du kan ta en hel dunk med hjemmelaget vin for eksempel, putte den i frysen, la den stå 3-4 dager, røre ihop til det blir sløsj, så fryser jo vattnet før etanolen. Ja. Har ett laken uppe, har jag hört. Och så par tre dagar efter när det blir slush så kan du ta upp en lakene och klämma ut. Så sitter du igen med sån is slush. Ja. Och så det så igen i bötter då, har jag hört, kan vara. Och hvis du gömmer det på rummet ditt och kompisar täcker fel. Jag säger, du kommer ta, hvis du vill ha en flaska vin kan du gå och hämta där och så hämtar han där istället så kan du gå över styr. Ja. Kan det jo komme sjanglende, hva i helsike du har servert meg? Nei, faen, nå har du tekket feil, kan det jo. Er det da enkelte kanskje tenkte at jeg begynner å kjøpe alkohol i stedet for? Ja, det kan være kanskje. Kanskje like greit. Det, men dette er bare noe jeg har hørt. Ja, ja, ja. Så det, sånn er det. Ja, det er lenge siden jeg har ledd så mye denne vinen. Jeg tror vi har hatt det jækla gøy her nå, i over en time. Det lyser, nå får du se at det lyser i alle lampene. Det var jækla, det ser nesten som julafta der borte. Det er jo det, det lyser skikkelig. Nei, men det var kjekt å være med, og det er ære å få være med, og etter han er Bjørn Jensen, og han galningen som kjører på taket. Og, ja, ja, ja. Er det fylkekommunen som sier du må kvotere i Nordfjorden eller noe sånt? Er det derfor jeg... Det har blitt veldig mye av det. Jeg vet ikke om det er breiminger og altså, Nordfjordinger bare. Det ser vi jo i Nordfjord, vi er jo liksom skikkelige og trauste, kanskje litt sånn treige. Veldig mye tørrvittige. Og sogningene er hopp og sprett, ja. Ville gallene, og så sunnfjordingene plass i midten. Er ikke det sånn det? Men, ja, altså den generelle sunnfjording skal jo i teorien være traust og rolig. Ja. Nordfjordingene er tørrvittige, og sogningen er jo litt sånn nordlending nesten. Altså brautet og ja, det høglet. Kan være sånn. Men, ja. Ja. Nei, men det var kjekt å få komme. Veldig, veldig kjekt å ha det her. Så får vi ønske folk en riktig god helg, uansett hva de skal måtte til med, om de skal jakte og skyte og skjære av hovet og drikke. Og eller fryse vin. Ja. Eller etter reinskjøtt der det vekst ut klau av hovet. Ja da. Nei, men... Ja. Nei, men vi ønsker folk en riktig god helg. God helg. Jihau!